Her i kommunen skal du kildesortere avfall i. Matavfallet det skal du legge i grønne matavfallspøser. Restavfall legger du i vanlige handlepøser. Disse her legger du sammen i restavfallsbeholderen. Papiravfallet det legger du i papirbeholderen. Plastavfallet det legger du rett i blank retursekk for plast. Sekken kan du sette ut på tømmedag sammen med papirbeholderen. Lurer du på når avfallet hentes fra deg? Da kan du sjekke tømmekalenderen på kommunens nettside eller ta kontakt med oss i kommunen.